Men hei, Ida. Hei, Felix! Hallo, hallo. Jo, fortell litt om deg selv. Hvem du, for våre seere? Ja, Ida Kristin Foss heter jeg. Jeg avgangsstudent på Bilder Nordic. Mm-hmm. Bakgrunnen min før jeg begynte på Bilder Nordic at jeg sykepleier og adjunkt. Fotograf. Mm. Fotograf, ja. Men ja. Du, hva slags, vi jo avgangsstudenter nå, hva slags fotografi det du holder på med? Hva slags liksom, prosjekter har du holdt på med tidligere? Dokumentar, foto det som hjertet mitt nærmest. Dokumentar og fotojournalistikk, det synes jeg spennende. Menneskemøtene. Du, hva slags prosjekter det du har holdt på med? Nå har vi gått to år her nå. Hvordan startet? Hva slags prosjekter det du har med det her og alltid holdt kontakt som du snakket om det med? Ja, måten du fotograferte på. Hvordan har du fått det prosjektet i det? Jeg har, blant annet så har jeg hatt et litt langt jeg har et pågående prosjekt hvor jeg følger en godt voksen mann som har valgt å leve et sted der noen skulle tro at ingen kunne bo. Veldig spennende. Det begynte jeg med så smått høsten 2018 jeg begynte på skolen, og så ble det mer og mer i våren 2018, og så har det vært, så det et pågående prosjekt. Jeg har også hatt en del oppgaver hvor jeg har utfordret meg selv litt. Lagt et prosjekt som var å være på et fyr, bo på et fyr på vinteren alene. Oi. Ja. Skummelt, spennende, lærerig. Du, hvordan har du hvordan har du tolket da ordet resilience med prosjektet ditt nå til utstillingen? Hva det du har gjort da? Da har jeg har laget en portrettserie. Jeg har laget en analog portrettserie. Da har jeg møtt mennesker som har måttet ha noen nye veier i livet, velge nye retninger. Noen har bevisst valg, andre fordi livet har sendt dem ut på en svingete vei, hvor de måtte, ikke visste hva som var bak, men måtte bare følge og velge en retning. Og jeg har møtt mennesker som tør å gjøre det de tror på er det beste for dem selv, selv om omverdenen kanskje ikke skulle mene det. Men at de allikevel gjør det de tror på er det beste for dem og deres liv. Da. Nei, men tusen takk, Ida, for at du tok deg tid til å ta intervju i dag. Vi har jo... Det var hyggelig, Felix. Hyggelig å ha en prat med deg. Altid hyggelig. Altid hyggelig med fotoprat med Felix. Ja, ikke sant? Nei, men tusen takk, Ida. Yeah.